tidlig morgen. Klokka er vel par minutter på, 6:55 ser jeg nå. Og jeg er hos NRK Sørlandet her i Kristiansand. Jeg skal være med på P2 sin nyhetsmorgen i forbindelse med tema gründervirksomhet og det faktum at så mange virksomheter må legge inn kortene, eller legge inn årene etter kort tid. Cirka 50% viser en undersøkelse av enkeltmannsforetak har lagt ned virksomheten etter ett år. Og det ønsker de også å sette fokus på, og ønsker å ha intervju med en gründer. Så da ble det å komme seg ned på NRK Sørlandet litt tidlig på dagen i dag. Så det blir spennende å se hvordan det blir.